Jeg har jobbet med DataResponsTeam 2006, fordi at her er vi veldig opptatt av å bygge med driftskultur som stimulerer og motiverer til gode valg i hverdagen relatert til å ta vare på seg selv. Fordi at har de ansatte det bra, så har bedriftene bra, enkelt og greit. Men for å få til den oppfølgingen, så må vi ha lagledere som motiverer. Så nå skal vi snakke med de om hvordan de klarer å skape kollegialt engasjement. I DataResponse er det ansatt kick-ass ingeniører som bidrar til å løse morgendagens problemstillinger. Og Anna og Marius, dere løser mye problematiske, eller hva skal man si, mye tekniske løsninger som ikke bare er barbare. Hvordan føler dere at mosjon og helse henger sammen med helheten i forhold til det, Marius, først? Jeg merker helt klart at jeg må trene for å kunne prestere på mitt beste i hverdagen, og spesielt på jobb. Går det en uke eller uken uten trening, så kjenner jeg merkbart at det er vanskeligere å sitte og prestere gjennom en vanlig 8-timersdag. Og Anna, hva tenker du? Vi har jo veldig stillesittende arbeidsdag, så stort sett sitter vi foran PC-en da, og da er det viktig, i hvert fall for hodet mitt, for at jeg skal fungere, så trenger jeg å trene. Både for å fokusere bedre, og på trening så kobler jeg totalt fra. Det er veldig inn i en zone, så det er viktig. Men det å bygge kultur, det handler jo ikke bare om å gjøre noe i en avdeling. Det handler jo om å spre den kulturen i et fellesskap for hele bedriften på tvers av avdelingene. Og Marius, hva gjør dere for å få til det? Nå i år har jeg vært med på mye rart. Vi har løpt Holmenkollstafetten sammen. Vi har vært med på Tøffest. Vi spiller volleyball ute på plenen her om sommeren. Spinning med deg på tirsdager nå. Masse forskjellige aktiviteter som alle som gym kan være med på. Ole Kristian, du kommer fra Kongsberg, du er ikke fra Kongsberg, men du jobber i Kongsberg-avdelingen. Dere er jo omgitt av et eldorado av muligheter når det gjelder friluftsliv og så videre, og dere er jo også opptatt av å være en bidragsyter til kulturen til DataResponse. Og du er jo lagleder her. Fortell litt om hva du gjør i laglederrollen. Nei, Kongsberg er, som du sier, mange muligheter. Du kan blant annet stå på ski i skibakken og stå på langrenn rundt i fjellene i Kongsberg. Det er så mange muligheter for å sykle. I hvert fall om sommeren. Mange fine sykkelruter, og du kan få mange 100 kilometer hvis du først går inn for det. Og ellers som lagleder så trenger jeg heldigvis ikke å motivere de i Kongsberg så veldig mye, siden de klarer faktisk å motivere seg selv. Så de stiller blant annet med klatring og fotball og diverse andre aktiviteter som de selv drar i gang og selv gjennomfører. Og så har du Move for Charity. Så nå er det på en måte man trimmer for egen del og investerer i helsa, og man bidrar, og du gjør så godt du kan med å skape engasjement rundt det. Men nå er dere også med og bidrar til noe som er større enn oss selv, når vi er ute og motionerer. Og har det hatt noen effekt på lagledrollen? Har det gjort det lettere? Jeg vil absolutt si det er en stor motiverende faktor, faktisk. For da folk føler at de får litt mer igjen for treninga, ikke bare trene for treningens skyld, men det kan hjelpe deg å dra dem ut av sofaen da, hvis det er en litt tung dag. Så jeg vet jo absolutt det hjelper. For meg, Ole Kristian, så virker det som at det viktigste, og den erfaringen jeg har med DataResponse, er det viktigste, det er å skape et miljø hvor folk blir stimulert i forhold til bevisstheten rundt mosjon. Vi har ikke så mye tid i en hektisk hverdag på jobb til å trene sammen, selv om vi prøver å få til noen aktiviteter innimellom. Hva tenker du om det? Nei, det er jo aktiviteter, det kan være alt mulig rart. Du kan gå til jobben for eksempel, bare 10 minutter going, det spiller en stor rolle det. Få det aktivisere seg litt rande, sykling for eksempel, sykle til og fra jobben. Ta og gå i stedet for å kjøre bil. Du trenger ikke å pumpe jern hver dag for å holde deg god fysisk form. Nei, og gang er faktisk den aktiviteten som gjøres mest i DataResponse. Så hvis vi får flere til å gå en tur litt mer ofte, eller litt mer regelmessig, så skapes det jo flotte helsegevinster.